Hei og velkommen tilbake til en ny episode med Bedwars. I dag spiller vi på The Hive. Og jo lads, hva skjer? Vi kommer tilbake til en helt ny episode her på min kanal, og da spiller vi på The Hive. Og dagens tema, folkens, det er norske youtubere, og norske youtubere på PP Heroes, of course, siden jeg har ikke så spennende med mange andre, selv om jeg følger på en god del bloggere, men det er mest engelske youtubere, men så vidt jeg vet, så er jeg kvalifiserer meg som en norsk youtuber på PP Heroes, og jeg har lyst til å dele opp med, jeg har lyst til å liksom, ta mitt synspunkt på oss norske youtubere på PP Heroes. Jeg kommer til å bare kalle norske youtubere, siden jeg er sliten, og hvis du der gjør det, hvis du, fy flate panne. Og da er vi back, folkens, jeg skal fortsette her, slapp av, og vi norske youtubere, det er veldig sånn der, som sagt, off table, sånn, det ser ut, det er min mening om det, det ser ut som vi er venner, og liksom, vi er litt liksom, sånn kult sånt, og det er vi, of course, hvis han ser noe, så blir jeg sur, vi er venner, og alt sånt, men det er ikke akkurat sånn, liksom, vi gjør collabs med han, of course, sånt, men min mening om det er at det er veldig, det er ikke akkurat det hyggelige, det er sånn hyggelig som vi kan snakke sammen, men det er enkle norske youtuber og sånt, som ikke, det går ikke via PPOS, men det går liksom via YouTube, sosiale medier og sånt, og baksnakking, og det føler jeg at det er en god del av. Og det er selvfølgelig mye selv å si også, føler jeg. For de av dere som ser på meg, som er norske youtuber på PPOS, altså dere har YouTube-rank, hvem, bare sånn, dere vet jeg har vokst ganske fort, så jeg er sikker på at til og med mine gode venner der, også er jeg sjalu eller liksom et eller annet, selv om liksom, de er glade på mine vegne, men hallo, jeg hadde også vært det på meg selv hvis jeg hadde gjort, ikke sånn kokket mitt nå, men det er bare fint å innrømme ting, og hovedgreien min nå er at de norske youtuberne, før liksom for sånn der 2 måneder siden, så gjorde jeg en veldig stor del, jeg gjorde veldig mye for det norske youtube-community, føler jeg. Jeg og Varlem da, vi hjalp mange folk, vi hjalp dem med også å gi dem shoutouts, vi jeg føler at vi bidro veldig til norske youtube-community, og det gjør vi ikke så mye nå lenger, men hallo, vi prøver det godt vi kan, og jeg prøver så godt jeg kan også liksom være kul, og da var det skikkelig, det var skikkelig gøy der på den tida, liksom, vi ga folk shoutouts og hjelpte dem på streams og så mye sånt, det var sånn chill, og så begynte vi å kutte ut med det, vi fikk inn en ny type community inn i PP Heroes, sånn som det ble mer og mer, og da kom Alliansen inn, det er også en youtube-community med flere youtubere, og de har gjort, altså jeg kaller det Hive-syndromet, eller Hive-sykdommen da, flere av dem har blitt påvirket av det jeg liker å kalle det, de har blitt påvirket av på en måte også en Hive-community her, sånn, altså det vet jeg snakker om, liksom, når du spiller bedre, og sånn, du liksom begynner å bli litt god og sånn, så blir du jævlig kokke og sånn, siden det er en ny community, og du liksom klarer deg fint, og det blir liksom sånn som Hive, det er jævlig shit, det er ikke kult, spesielt med klans, det begynner å bli sånn som Hive. Hvis du er med i de toppklansene, så forstår du hva jeg mener, samt så er jeg med i en av PP Heroes dårligste klaner, altså Team Elite, men det går helt fint, vi koser oss på bunn, det er mye hyggeligere der nede, jeg håper det her skjønner ironi, men ja, altså nå er det ikke ironi lenger, men det er det at folk blir påvirket, og det er mange som blir påvirket på en negativ måte. Jeg har Deilig for eksempel, han også blitt det, han tør å innrømme det, det er mange som ikke gjør det, men jeg vet ikke med meg, jeg blir sikkert, når jeg blir sur, da blir jeg veldig sånn der grr, grr, ikke sant, jeg blir sånn grr, og da må jeg roe meg ned, og da snakker jeg med Cecilie, og så var det litt sånn kjære, men altså, du er veldig utsatt som norsk youtuber, for til sånn der, altså det er ikke noe Drama Alert Nation, det er ikke noe Killer Kimstar her, men du er utsatt av fansene dine, siden de reagerer, det er det jeg har lagt meg til, at fans her reagerer på en, eller serie da, reagerer på en veldig, veldig, hva skal jeg kalle det, barnslig måte, på sånne der ting du ikke skal bry deg om, egentlig, sånn som hvis jeg nå, hvis jeg tar Madsi, hvis jeg nok sier til Madsi at han er noob, du suger kukk, gå og så spille Minecraft på Mineplex, siden du er så dårlig, liksom. Hvis jeg hadde sagt det til en annen youtuber, eller en annen spiller, så hadde det blitt sånn, oh my god, nydelig, hva faen, ikke sant, det hadde liksom, og så hadde det blitt sånn der grrr mot meg, sant, og det er liksom, også hvis han Matsi hadde kommet da, sagt til meg nydelig, du suger kukk, gå og så spille på Hypixel, så du er så noob, ikke sant, dere hadde ikke brydd dere om det, ikke sant, men hvis jeg gjør noe sånn, så bryr dere veldig om det, og det, det er liksom, det er greit nok, det er litt kjipt at det blir sånn, og
Jeg tenker ikke på det med Slime Place situasjonen, den er for liksom ferdig med. Han er past, han er lagt vekk, og jeg tror han har underforstått, jeg håper at han ikke skal gå og så fucke rundt lenger, siden det var helt idiot som han holdt på med, men han bedrer seg. Jeg har ikke gått på kanalen hans på 2 måneder nå, men jeg vet ikke, jeg prøver så godt jeg kan ikke gjøre det, sen folk linker meg videre og sånn, så kommer jeg ikke til å gjøre det, men vi bare går tilbake på topikken. Det er som sagt norske YouTuber, han der skrev 3-er, nei, jeg har ikke en 3-er, jeg har S, ja, siden jeg er så god, men ja, og som sagt, det er et par av oss, vi har også mange av de der mindre YouTuberne som liksom jeg har gjort, at jeg har hjulpet da, og da snakker vi om Team Believe, YouTuberne, men vi hadde liksom Marcuse, vi hadde Snossi før, Marcuse og Snossi før, vi har liksom Kung Fu Bendik, vi har Hoffa, vi hadde Seth Sam, ikke sant, vi hadde mange YouTuberer med 500 subs, mellom 500 subs og 1000 subs er veldig mange av de med i klanen vår, og det er en positiv greie der, liksom, det gjør vi riktig, liksom, vi klarer via Believe, så er det mange YouTuberer som får en større sjanse til å vokse på YouTube, altså, det er ikke bare en klan, men vi hjelper hverandre YouTube-messig, så det er så mange YouTuberer i klanen, at det blir liksom sånn, ikke direkte boost, men det blir sånn, ja, det forstår jeg mener, og det er koselig å kunne gjøre det for andre, liksom, og liksom hjelpe et sånt, og det er jo hyggelig og sånt der, men da kommer de andre folka, og så sier liksom, de andre YouTuberne, hvis jeg hjelper en med 500 subs, så kommer en annen YouTuber som har YouTuberen, sånn som jeg har, og så sier han, du går og booster folk, sånn, det er jævlig unfair, og sånt, ikke sant, det er, jeg kommer ikke til å si hvem det har skjedd, men det skjedde for litt siden, og liksom, hallo, bare la være, liksom, herregud, jeg får liksom i chatet til hvem jeg vil, det er liksom ikke sånn der, nylig du kommer til å, hvordan fikk jeg fullt mat der, what? Det er ikke sånn at noen kommer til å devve, fordi jeg gir shoutout til en annen dude, liksom. det er ikke sånn, og det føler jeg at vi skal bedre oss på. Det er litt sånn cookiness mellom oss, hver på flere, så forresten packen jeg bruker, det er en Fuffy Deathscape pack, hvis dere har sett så langt i videoen nå, så får dere vite det, ellers er det deres feil, men det er en Fuffy Deathscape pack, så bare søk opp det på YouTube, så filmer dere den, men ja, meg personlig, så må jeg i hvert fall si meg ærlig at jeg hadde vært sjalu på meg selv hvis jeg hadde vært en YouTuber med 2000, i sånt. Jeg har tatt igjen en god del YouTuberer, og jeg sier ikke noe på det. Dere liker obvious å se på meg, og det er drittøft, men det som skjer da, når jeg gjør sånt, så må det være noe sjalusi der ute. Og ingen gidder å innrømme det, siden det er bare teit, men jeg vet selv at det er til og med de av vennene mine som også er blitt sjalu på meg. Dette er ikke kokke sagt, men jeg hadde også vært det selv. Og da blir det sånn negativ stemning, det blir litt sånn negativ stemning nå, og det her er ikke sånn dere ser med oss YouTubere, men jeg føler i hvert fall det at inside, liksom, sånn som det dere ikke får vite om, altså det som skjer bak greiene og sånt, det er veldig sånn, det er mye kjefting, det er mye sånn cookiness, og jeg kan ta opp et lite eksempel nå, er at siden jeg tar opp med Varlem siden han er venn av meg, altså han streamer, og så jeg går inn på TV-en, of course det er min feil at jeg gjør det, jeg la alltid det selv, men også når han reagerer på at det er Johnny Romans, og midt foran sånn type 80 folk som ser på, det er bare, det er trist, liksom, ta det privet på, og altså, hate-videos på andre og sånn, det er unødvendig, jeg har ikke lagd noen hate-videos enda, jeg vurderer å gjøre det på deg, liksom, hallo, liksom, se på kid, nei, jeg kødda, men det er utrolig unødvendig, og nå har det derfor blitt såpass strengt for Pia, så det er ikke tillatt, å si noob. Hvis det er YouTuber, så kan du ikke kalle en noob engang, siden da er det beef, da mister ranken her, det er nesten sånn, altså jeg skal ikke lyve til dere, det er nesten sånn, hvertfall når det gjelder meg, og jeg vet ikke noen forskjellsbehandling der, men det skiter jeg, har fortsatt ranken, og det er hyggelig, og oi sånn, han der, du, hva er det du tenker med, du har liksom prøvd å drepe meg flere ganger nå i dag, altså, nei, back off, mate. Men, som sagt, åja, her er det dobbelt team, ja. Nei, det er det ikke, her er det clean-up. What? Vent. Her, ok, vi teamer. Ok, nice, vi er teams. Så vi har skaffet oss en teammate, og det er det, oi, han der fikk labback, han. Så hvis vi får drept han døden her nå, så hadde det vært konge. Så uten å dø, da. Uten å bli scumbagget også, det hadde vært enda bedre. Altså, GG. Vi får han. Og, vet du hva? Det som er genialt nå er at hvis han begynner å rodde meg litt mer nå, så kan vi få dem helt mulig her. Og vi fikk en liten jump over, vi får en liten bolskudd. Kind place. Vær snill, gi meg kind place power. Kind place. Come on. Yes, like god som kind place i bow.
Og vi må passe på å ikke dø nå. Vi må passe på å ikke bli scumbagget, mente jeg. Sånn. Hva skjedde med Sel? Nei, hadde han bare enchant. What? Enchanted man en rod? Og som sagt, det er veldig omtalende. Altså, for min del så mener, ser ikke jeg på meg at jeg er en dårlig, sånn slem YouTuber-community. Men det er litt sånn negativ stilling mellom flere folk, og jeg sa til eksempel med sånn jalousi som jeg ser det bare, at en YouTuber navn Topstad fra Alliansen, som altså hele Alliansen har blitt påvirket jævlig dårlig av det community. Alliansen har blitt helt annerledes, altså de folka der har blitt ødelagt av det community. De har fått det Hive-syndromet, altså det blir jævlig cocky når du spiller på Hive og sånt, og det har de blitt, de har ikke taklet det her på en riktig måte. Altså, noen av dem har, jeg vil ikke si hvem av dem som har gjort det eller ikke, men de vet det selv, og Topstad for eksempel, bare ta opp han nå, siden han gjorde det selv, og jeg vet ikke om han angrer, men han, jeg tror det er sjalusi, han var jævlig frekk i en kommentar mot meg. Han mente at jeg la ut alt for mange grinevideoer, og ok, hvis jeg gjør det, så hvorfor faen ser du på kanalen min da? Spør jeg deg liksom, hva er det du gjør her da? Du kan liksom gå og legge deg i stedet for, og se på, jeg vet ikke, du kan se på, hvem skal du ta? Du kan se på Maisie Norsk Game, chatte til Maisie Norsk Game, hvis du fortsatt gjør YouTube, du kan se på henne, liksom, du må ikke se på meg. Og det er liksom, åja, vi er Teams, og I forgot. Vi er Teams, og det føler jeg, det er unødvendig. Oi, sånn, han der gjorde en sånn chicken, han. Vet du, jeg vet, jeg bare lukter nå at jeg kommer til å bli skummeg her. Altså, hvis jeg ikke spiller smart. Men jeg skal ikke skummeg selv, siden han her var litt god, han. Han var litt cheeky. Altså, cheeky FNS. Cheeky, cheeky hit. Altså, jeg trenger hjelp nå, my friend. Altså, han der vet hva han gjør. Altså, det der var ikke akkurat sånn vet hva han gjør, men han vet sånn halvveis hva han gjør, da. Og så den der, den var litt smart, og som sagt, jeg ser på meg selv som en veldig ny YouTuber, jeg er ikke så flink som YouTube, og jeg trenger en jeg har en graphic design team, men jeg trenger en som kan graphic design med daily, liksom, nesten eller sånn av hver dag, hvor jeg trenger ting. Samt at jeg ønsker meg en animasjonsintro, så hvis det er noen der ute som har det, så gjerne gi meg det, eller hjelp meg med det, siden jeg trenger litt mer, jeg trenger litt sånn opppussing på kanalen min. Og med det, folkens, altså, vi har snakket litt om norsk YouTube-community, og hele tiden norsk YouTube-community, det er fint, det er litt sånn der blandet meninger om det. Og det er litt sånn bob-bob. Vær så snill, ikke drepe meg, ikke drepe meg, vær så snill. Ikke drepe meg, vær så snill, vær så snill, vær kul, vær kul. Sånn ja, takk og lov. Altså, hva vil du gå med? Altså, steinsverd? Steinsverd rod, ok, go. Det ser ut som jeg kjører steinsverd rod. Ok, da bare går vi i handen her nå. Og altså, det er fint i seg selv. Det er liksom ikke så veldig mye, det er ikke så mye, det er ikke, i helhet så er det ganske greit community. Og det er forskjellige deler av, det er alltid forskjellige community innenfor PP Heroes. Oi, sær, vi vant jo, GG. Men som sagt, det er masse sånn forskjellige greier der, og jeg har heldigvis kommet frem på en sånn positiv måte, føler jeg dere. Og som sagt, alt i alt norsk YouTube-community, det er for min del så er det greit, altså det er ikke noe sånn veldig stort nå. Jeg klarte å få det ganske stort på en del av tiden, så klarte jeg liksom få det ganske hypet opp, og det var kult og sånt å være der, men nå så er det liksom bob-bob. Jeg vet det kanskje ble litt rotet i video, men jeg prøvde bare å snakke så mye om det, og jeg bare forklarte dere at du blir påvirket av community, og spesielt klan-community er et skummelt community å være, altså det er ikke kult. Og jeg kommer mest sannsynlig til å ikke snakke med så mange folk lenger på TS og sånt, eventuelt klanen min, og hvorfor jeg gjør det? Det er fordi jeg føler at det er ikke så hyggelig lenger der. Jeg føler at mestparten av enten det døgnet, så er det enten skriker for kanalen mitt, jeg klarer ikke å snakke, eller så er det fuck deg nydelig og sånt, og så er det veldig kjedelig, så er det også de av dere som sier går det bra og sånt, det er hyggelig og sånt, men nei, jeg kommer ikke til å snakke med så mye lenger der, jeg kommer ikke til å være så veldig collab med andre YouTuberer, det beklager jeg for, men jeg kommer til shoutas forskjellige ganger, og hvis dere har noe dere har lyst til å se på kanalen min, som for eksempel noen andre game mods eller andre spill, så gjerne kommenter det, folkens. Jeg har lyst til å utvikle kanalen min, siden jeg vokser ganske greit nå, og jeg skal på Spillexpo som sagt 12. november, lørdagen, så kom og se hei hvis dere ser meg og deilig. Ikke det at jeg kommer til å så tørre si hei tilbake, men hvis du gir meg en dab, altså det kan gi meg en dab, og så dabber jeg tilbake, og det er det eneste jeg tør å gjøre. Altså, der går grensen. Jeg er livredd for å møte folk. Og det er jo fordi jeg fortalte historien min, det var mitt eget valg, men det står jeg for, og jeg har egentlig lyst til å avslutte den episoden nå, siden jeg ser at kjæresten min snart kommer hjem, og ja. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Husk å slenge en like, gi meg love, hate, whatever. Du kan også dislike hvis du har lyst til det, så I can be better at this. Liksom, ja.
Ja, low hate vote, sånn, det jeg forstår det, og gjerne kommenter til Bedwars en hashtag topic, altså hva jeg kan snakke om, og gjør det her også en hashtag topic, hva jeg kan snakke om, og en hashtag challenge på en neste challenge jeg kan ta, det er gjerne mixed challenger, det vil si jeg kan gjerne være IRV-challenge som jeg må ha med cam og gjøre noe sånt, men det er egentlig opp til dere da, så det er egentlig det folkens, tusen takk for å stoppe videoen her, vi kommer snart tilbake med en video, jeg tror det kommer en ny video på fredag eller lørdag, det får vi se på, men ja, jeg har glemt hvordan jeg avslutter videoene mine. Er det noen av dere som husker det? Fuck. Og jeg kom på nå. Elsker deg, Cecilie. Like høyt. For alltid. Oss to. Er bare din. Yay. Elsker deg. Du tuller med meg nå. Nå funker ikke den jævla knappen. Deilig å fuck det fucket. Alle sammen deilig å... Call down, Daniel. Vi lager en diss-track på Deilig, folkens. Eller en diss... Vi lager en rant. Vi lager en rant på Deilig. Vi gjør det. Herregud. Fy faen, det er... Deilig er så... Oi. Nå har jeg... Oi, shit. Altså... Cecilie, jeg lagde en video. Og... Ok, jeg må bare... Nei, Mark, jeg kommer snart. Nei, jeg snakket ikke om deg. Hei. Jeg lagde en video. Jeg snakket nettopp om hvor norsk ut-community er. Og må... Og nå har jeg byttet helt mening på det, siden Deilig er en drittserie. Oi, hei, YouTube. Shoutout til Deilig. Elsker deg, Cecilie. Vi snakkes. Peace out. Yay! Altså, du trenger ikke vente på at det skal komme den der chicken som kommer på slutten. Du kan liksom bare avslutte videoen akkurat nå. Det er liksom ikke veldig mye annet som kommer til å skje. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.